De står klar. Og I fjor så ble det lovt at vi skulle ha anstemme på sangene. Vi skulle utvide repertoaret litt. Vi kom ikke helt så langt, men egentlig så kom vi lenger. Fordi at vi har gått videre, og så har vi øvd inn en rap. Med en helt fantastisk koreografi, så jeg synes dere skal glede deg veldig på deg. Og etter underholdningen så går vi rett på tombola, kaffe og kaka og lodsalt. Men først så håper jeg dere tar godt imot Gullstrupen. Vær så god. Og der de fant meg I gang, vi vil gjerne være
och springer den. Det är sant.